Før så brukte vi noe som heter Titan sit-pakning. Det er sånne stålinnlegg i gummiringen. Og når vi får det ihop, så er det nesten litt å få ifra den. Da må vi bruke noe sånn spesielt verktøy for å få ifra den. Det er ganske tungvint, og det her er jo bare å dra det ut av. Smør jo vanlig pakning da, og smør pakningen og smør spisehendene. Så har vi noe inni da, med det spesielle leggeapparatet vi har, Rotti, som er lettvint å bruke. Og så bruker vi sånn kilesystem på der at det blir strekk fast. Og så dreier vi ut at røret er ørnet litt i rena, så det har en lite mellomrom. Det går fortere å montere dem ihop. Så der vil vi si at vi kan legge litt mer om dagen da.